Gnette Våge her. Jeg er 23 år gammel, og jeg går på Universitetet i Stavanger på studiet datateknologi, som er et ingeniørstudie. Hva har vært det kjekkeste med studiet til nå, når du er ca. halvveis i bacheloren? Ja, det er vanskelig. Det er så mye. Det er jo et veldig krevende studie, så du må liksom være motivert og jobbe for det. Men det er jo det at du lærer noe nytt hele veien. For meg så det å programmere og det å liksom drive på så dypt inni PC-en og med det, det er jo helt nytt. Så er det liksom kjekt å lære nye ting og vite at dette her det har jeg i hvert fall mulighet til å bruke i fremtiden. Du har jo også drevet med idrett på toppnivå innenfor motocross, som jo er en mannsdominert sport. Ja. Tar du med deg noen erfaringer innen et studie som kanskje også har flest gutter? Egentlig. Det å på en måte være jente i mannsdominert sport kan, har jo positive og negative sider, men mest positive vil jeg si. Og mye er jo det at guttene er veldig gira på å hjelpe deg. I idretten så er de jo gira på å hjelpe deg fordi at de konkurrerer ikke med deg. Men her så er det liksom sånn at når du er liksom ei jente av få, da, så er det sånn, så er det litt kjekt for guttene å hjelpe deg hvis du trenger hjelp, liksom, og inkludere deg. Og, så guttene er jo veldig de flinke og de snille og tar deg liksom veldig imot. Hvis det er noen jenter som sitter og tenker at de er interessert i teknologi og realfag, men de er liksom vet ikke helt, hva råd kan du gi dem? Det første er jo at hvis at du vet som ganske ung, da, at hvis du går på ungdomsskolen og vet at du vil gå noe for å bli ingeniør, så anbefaler jeg i hvert fall at du søker realfag og får gjort det på videregående. Det er jo lettere å være motivert når du vet at det er litt lettere muligheter for å få jobb når du er ferdig. Det har i hvert fall hjulpet meg.